Luksussedanen EQE fra Mercedes EQ en sportslig, komfortabel og leken elbil. Med inntil hele 639 km rekkevidde, og du velger bakhjulstrekk. EQE kan også leveres med firehjulsdrift, automatisk innfyllbart hengefeste og en ekstrem hurtig lading. Følg med, så skal vi gå gjennom høydepunktene. Siden dette en bil med en helt fantastisk god kjøreopplevelse, starter vi her i førerposisjon. Setene i EQE både lekre og svært komfortable, med et hav av justeringsmuligheter. Her kan du også lagre inntil tre ulike setekonfigurasjoner. Bilen vi sitter i nå en toppestyrt AMG-utgave med en 12,8-tommer skjerm, men også mulighet for å få med hyperscreen som fyller hele dashbordet. Andre generasjon av multimediesystemet, MBUX, uansett på plass. Det gir deg blant annet førsteklasses navigasjon, kjøredata og underholdning. I tillegg får du full oversikt over bilens avanserte kjøre- og førerassistentsystemer. Med tanke på at EQE en sedan, det fort gjort å tenke at baksettene alle litt trangere slaget. Men dette gjelder på ingen måte EQE. Her det mer enn god nok plass til å ta med hele familien på langtur. Det selvfølgelig også tilrettelagt for småbarnsfamilien med to lett tilgjengelige isofix-punkter. Helt bakerst har vi en elektrisk forhjulstrømsulykke som kan åpnes via nøkkel, i førerdøren eller ved et enkelt klikk på stjerna. Her finner du et stort bagasjerom som rommer hele 430 liter. Det blir mer enn nok for de som liker å pakke litt ekstra. EQE kan også leveres som et automatisk innfyllbart tilhengerfeste som kan trekke opp til 750 kilo. Kort oppsummert EQE en luksuriøs elbil med sikkerhetssystemer, teknologi og kjøreopplevelse i verdensklasse. Samtidig det en god bruksbil med firehjulsdrift, god plass og mulighet for tilhengerfeste og takstativ. Om du ønsker en nærmere titt eller et tilbud, kan du gå inn på boss.no eller ta kontakt med din nærmeste Bertelsen-forhandler.